Den neste bilen som vi skal presentere i denne serien, det virkelig skreddersøm. For på Arctic Trucks er det sånn at kundene har mye meninger om hvordan det her skal være. Og for å presentere akkurat denne bilen, så skal vi la brukeren, eieren selv, få lov å fortelle hva han ville ha på sin bil, og hvorfor han ville ha det. Og dette er en skikkelig bilentusiast. Hei, det Pål Skålsvik her. Jeg skal fortelle litt om bilen som bygd for Arctic Trucks. Jeg har gjort noen valg som har vært spesielle på denne. Jeg har hatt noen tidligere, og så lærer man litt mer om hva som viktig for å få frem de riktige og beste detaljene. Denne har på en måte kommet litt mer og mer med utseende og høyder og lengder og bredder, for å si det sånn. Så jeg kjører mye langtur, så jeg trenger lys. Det er alltid en diskusjon om det er for mye lys. Når man slår ned til nærlys, så ser man for lite, men har du brytere på lysene, så kan du slå ned ett sett av gangen når du kjører på saltfri, for eksempel. Og det ser du med at du har ett sett lys på toppen, ett sett lys i fronten, og i tillegg til vanlig langlys. Og da dimmer du ned 3 ganger i stedet, og får fortsatt se langt før du må gå helt ned på nærlys. Det er veldig bra. Så jeg har alle arbeidsklær, sko og det jeg trenger inni bilen, og så har jeg et varerom baki. Varerommet baki kan da åpnes fra venstresida, fra høyresida eller bakfra. Det har også stige på baksida, så jeg kan gå opp på taket dersom jeg skal ha med meg noen lange detaljer som skal fraktes fra A til B. Bilhenger som frakter et par tonn, og da må du ha krok som tåler 3,5 tonn, og det har selvfølgelig denne bilen. I tillegg så er han jo hevet opp. Det er jo ikke så veldig nødvendig for å kjøre etter vei, men da kan du kjøre ut i terrenget. Du kan komme deg frem på plasser som de andre må sette begrensninger. I den forbindelse så har vi valgt å bruke reklamen som Arctic Trucks bruker på bilen, som Explore Without Limits. Den samme dekoren hadde jeg på den forrige bilen for at det skal på en måte se ut som dette er en greie på bilen originalt. Så taping av dekoren av bilen skal på en måte passe i hop med den kassen som er der. Mange synes jo den kassen som er bygd i Australia er stygg. Jeg synes det motsatte. Jeg synes den er jævlig tøff. Det gjør halve bilen. Og måten den striper og kassen og lysene er satt sammen på, synes jeg gjør bilen til en helt annen Hilux enn det som vi er vant til å se med bøyler og runde lys. Og jeg liker egentlig at det ser litt annerledes ut. Her kan vi si litt om den spesielle kassen som er i bruk til arbeid. Du kan åpne sidene på den. Enten kan du velge å ha en kasse så du åpner deg rett inn i, eller du kan ha en lomme inni så du har utstyr fra siden. Her har jeg stropper for å stroppe fast biler eventuelt, eller annet utstyr som er med på henger. I tillegg så er det da mulig å gå inn i kassen med en vanlig luke. Denne luka er smalere enn det som har vært sett tidligere, men det er fordi at det skal være en stige på siden. Og med denne så er det da mulighet til å gå inn fra venstre siden, komme inn i kassen, eller gå inn her. Eller du klatrer rett på taket via stige, og er på taket på 1 minutt. Kassen produseres i Australia og heter Alucab. Og stativet det finnes flere forskjellige typer stativ, men dette stativet passer akkurat til kassen i lengde og bredde, så det ikke stikker utenfor. Og så er ryggelysene montert på toppen her, og det har litt med når du rygger med henger med bil på eller noe stort, så lyser du egentlig rett i hengeren. For lysene opp, så lyser du over, og kan bruke det til det de er ment for å bruke det. Og de er i tillegg på bryter.